God fredag alle sammen, og hjertelig velkommen til vårt fredagsshow. Navnet mitt Ronny Rønning, og du Anneli Rønning. Anneli Rønning, Alternativ Media. Du sitter med et svensk flagg nå, Anneli. Ja, jeg sitter med en svensk flagga. Därför att igår, exakt igår, så var det ett år sedan två svenskar blev mördade av en islamist. På grund av att de hade landslagströjor med svenska flaggan på. Som hans motiv var väldigt uppenbart. Det var ju en EM-kvalmatch, Sverige-Belgien, som spelades i Bryssel. De här två personerna, Patrik Lundström och Kent Persson, skulle besöka den matchen. Det var även en tredje person som blev skjuten, men han skadades allvarligt och överlevde. Personen, gärningsmannen, som sköt de här två svenskarna, var den 45-åriga jihadisten, nu må jag checka namnet här, Abdesalem Lasved. Och han kom 2011 från Tunisien. Han var med bland de här som kom med båtar, vet du, från in till Europa. Den arabiska våren, ja. Som det finns kallades. Ja, och han var en av dem. Och så har det visat sig nu i efterhand att han... flydde från ett 17-årigt fängelsestraff från Tunisien. Sökte asyl i Belgien, fick avslag, men han uppehöll sig också illegalt i Sverige ett år har det visat sig. Så det här var ingen bra kille kan man säga. Men det intressanta är ju att det här har faktiskt ändå väckt lite engagemang på sociala medier. Det brukar inte göra det, men i år... har faktiskt Sveriges statsminister Ulf Kristersson besökt platsen i Bryssel. Och jag vill gärna citera vad Ulf Kristersson sa igår, för han la ut det på sociala medier. Han skrev att attacken var riktad mot Sverige, mot våra värderingar, vår frihet, vårt öppna demokratiska samhälle. Terrorister vill skrämma oss till anpassning. Det kommer vi inte att göra. Vi står upp för våra egna värderingar och vårt sätt att leva. Vad menar han egentligen med det? Ja, vad menar han med det? Det har varit diskussioner om att myndigheterna i Sverige börjar kartlägga nu det här med man har visat sig att muslimer har andra värderingar, de har annan livssyn. De vill faktiskt inte anpassa sig till demokratiska värderingar. Eller så kan det tolkes annerledes, så for at de er på å slå opp inn massevis av folk i Sverige. Og så er det mange som vil si at det kanskje ikke er så lurt da, at man må tenke seg litt om igjen. Ja. At han tenker, nei, vi skal ikke skremmes til frykt av at en av dere der gjør sånne ting. Nei, vi skal fortsette vår åpne, Sverige åpen for alle. Ja. Vi skal inn på litt senere, hvor hva skal jeg si, uleselig han der kan være, hva han mener egentlig. Ja. Jag ska även citera Jimmy Åkesson. Han la också ut på X en bild på sig själv med svenska landslagströjan. Och så skrev han, de bar Sveriges färger och fick betala med sina liv. Idag är det ettårsdagen för det islamistiska terrormorden riktade mot två svenska fotbollssupportrar i Bryssel. De mördades på grund av att de var svenskar. Och att de bar den svenska landslagströjan. Är det någon som har tagit ordet för att det där var rasistiska drap? Jag kommer ihåg det här för ett år sedan. Då diskuterades det att nej, det har ingenting med rasism att göra. Men det hade ju det. Han valde ut de här två just på grund av att de hade svenska flaggan på tröjan. Han drabbade dem för att de var svensk? Ja. Och han, jag kan inte komma på något mer rasistiskt än det. Nej, det är väldigt rasistiskt. Men givetvis så är media ganska tyst om det. Ja. Han fortsätter med att säga att det finns inte ord att beskriva dessa vedervärdiga handlingar. Den islamistiska ondskan riktade kallblodigt in sig mot alla svenskar som kom i dess väg. Denna ondska måste vi alla bekämpa oavsett var, oavsett när och så vidare. Jag vet att jag använde mig också av den här flaggan några dagar senare. Bara för att visa att jag törs gå med den.
Jag ska alltid göra motsatt. Myndigheterna gick ju faktiskt ut då och så uppmanade svenskar i Bryssel och under EM att inte ha med flagga, inte ta på sig landslagströja. Och på grund av det så blev du angrepet av Sofia Irana och kulekastarkamraten hennes, var det det? Ja, precis. ja. Ja, det är ju kulekastare hela gängen. Hur? Ja. Men samtidigt så med tanke på de här att man ska försöka stå emot värderingarna så var det faktiskt en demonstration i Hamburg i lördags med över 2000 islamister som gick omkring på gatorna, skrek Allahu Akbar och krävde kalifat och sharia-lagar. Så de... Är det bara sån konspirationstull som Lars Thorsner på sida att de ska vill ha det? Ja, det kan man ju diskutera. Ja, det inte. Ja, det... De säger att det är en konspirationsteori, men när man pratar med muslimer själv, besöker moskéer, läser artiklar, så säger de ju rätt upp och ner att de har ingen som helst plan på att börja leva på ett västerländskt sätt med yttringsfrihet, demokrati. Och framförallt som det senaste veckan har pratats om i Sverige när man har märkt att homosexuella drabbas och liknande, då börjar man tänka vad ska vi göra med muslimernas värderingar? Det där blir en intressant kryssning. Vem av globalisterna som är värd mest av transa, homofile och muslimer? Det blir spännande. Väldigt intressant. Men ska se, du ser att det är tusenvis som är ute och ber i gatan. Vi ser det speciellt bort i Storbritannien, ja, som vi ska snart till. Så är det på tusenvis, ser vi väldigt ofta, muslimer som är, till trots för att det är på tusenvis, bokstavligt talt, av moskéer i London, så är de ut i och stänga av hela kvartalet i gatan för att be där. Senare ska vi komma tillbaka till hur lite som ska till, visst att en kristen har sin stillebön utan att hindra någon och den forskjellsbehandla. Och det är ju two-tier care som är den demon som vi ska på den 26 oktober. Det hotell är beställt, resa är beställt fram och tillbaka. Så vi reklamar för det nu. Vi ska till London på Tommy Robinson demo. Den blir gigantisk och den blir historisk och det vill helt säkert ske något dramatiskt och stort och historiskt. Så full sändning av oss då. Och den startar senast klockan 13 lördagen den 26 oktober. Ja. Och så lurar jag på vad den där Buy Me a Coffee-reklamen som rullar går ner på här, så är den tillpassad för den vill rulla över skärmen i, när vi är i London då. Och gud vad kaffe vi kommer dricka. Ja, det är inte kaffe men det vi rullar, för vi har utstyr, det är massa grafik och det ene och andra. Det här blir en väldigt uppgradering av våres boots on the ground reportage. Och den är lagad först och främst för det, för vi måste ha det både på engelsk och norsk, kanske mest engelsk för vi vill ju snacka med engelska folk där och det är så fullt, de har inte lärt sig norsk ändå borti där. Du tror nog kommer göra det. Det tror inte jag. Okej, ja. Så då är den väldigt känd stor sån stötteplattform där är Buy Me a Coffee och någon, och det är ingen som är där ändå, som, och där kan man stötta med enten att betala ett belopp som tillsvarar en kaffekopp som en gångsbelopp eller 2 eller 5 eller 10 kaffekoppar om man vill, och man kan bli medlem för $5 då ska vi, hvis det blir en success lite engelsk och lite utanför Norge så kan ju att vi lager lite engelska sändningar och har som extra material där som för dem som är. Men kanske någon norrmän vill vara första till att stötta oss in på här, för ni är inte promoterade än, ja. buymeacoffee.com/altmedia. Det namnet var faktiskt ledig. Altmedia. Enkelt. buymeacoffee.com/altmedia. Spännande. Det var alternativ media, ja. Men så har det mainstream media, där vi jobbar knallhart som med en massa andra alternativa medier omkring världen för att knäcka. Och det verkar som det börjar funka. I följe Zero Hedge, som har goda nyheter mot oss den helga här. Amerikanernas tillit, och jag regnar med att tendensen är likadan i hela den västliga världen, kanske innan värre bort i USA, men amerikanernas tillit till massmedia har nått ett lavt, ett rekordlavt nivå faktiskt. Bara 31% av amerikanerna har en god del eller en god del tillit
til masse medier. Det her ble det som Google-oversatt, så ble det god del to ganger, men sikkert det finnes ikke flere norske ord for det. Men ok, de har en, bare 31% som har en god del tillit til masse medier. Det ifølge en Gallup-undersøkelse som utført i begynnelsen av september. Et større antall amerikanere enn det, 36%, sier at de ikke har tillit i det hele tatt. Se der. Men det verre enn som så, vet du. Det svarer at det går tilbake til da Gallup første gang stilt spørsmålet. Det var 52 år siden, altså i 1976. Og da var det hele 72% som hadde tillit til media, en god del tillit. Men det som jeg ser på den grafen her, jeg skal ta den i en morsom panna med igjen nå. Morsom pekepanna. Det grønne her, det en god del tillit, og den den laveste av de tre grafene her, ned på 31%. Så har du det som ikke i det hele tatt, den på 36%. Men ikke veldig mye. Den på 33%. Det her en sånn type statistikk som jeg advarer til stadighet mot. For det to ting her. Har du tillit? Ja. Nei. Da får du delt opp det ordentlig. Men hvis at du vil, de kan si, det bare en tredjedel som ikke har tillit i hele tatt. Ja, men en annen tredjedel som ikke har tillit. Så egentlig bør ikke ha tillit være på 67%. Ja, faktisk. Nei, 69% mener jeg. 69% har, og det her, denne gallupen tydeligvis laget av globalist media. For det veldig enkelt, dere. Hvis at du kan spørre undersøkelse om hva best av pizza eller pulse, jeg tar det med sånn, ja, pizza eller hamburger, sant, ja? Da kan du ha, jeg vil ha pizza. Hvis at det en som lager spørreundersøkelser som vil ha pizza, da, så ordner du et alternativ. Ja, jeg vil ha pizza. Og så har du alternativ 2. Jeg vil kanskje ha hamburger. Jeg vil helt sikkert ha hamburger. Jeg vil muligens ha hamburger. Jeg tror jeg vil ha hamburger. Og så blir jeg bare, da får du bare maks en sånn 10-12% på. Det bare 10-12% som vil ha hamburger. Det en veldig sånn manipulerende måte. Så som sagt, riktige tall der. Riktige tall er 69% har ikke tillit, og 31% har tillit. Ja, og det virker som det de er jo gullunga, de der mediene vi snakket om der, Randi. De mainstream-mediene, de får milliarder på milliarder, og de får holde på som vil. De overbeskyttet i motsetning til oss, og for eksempel Riks, som driver på mye av det samme som oss, en veldig ny, bra... Så vidt jeg vet det, så en, du vet mer om det kanskje, Riks er ganske en veldig ny kanal i Sverige. Ja, de har ikke funnet så denne, men de utrolig duktige. Veldig duktige, og det virker som et ganske så bra budsjett til å være i vår verden. Og det ikke bare du som blir angrepet av for eksempel Sofia Rana. Det samme går igjen her også, og de blir jo aldri straffet sånne. Her en av riksreporterene, en av frilandsjournalisterne som ble angrepet på en sånn Palestina-demo, sånn Sofia Rana-opplegg, ikke sant? Før vi finner den riktige skjermen. Det bildet fra Riks, da. Ha deg hjem. Vad händer för dem också? En jävla offra! Jag måste ju på dig också, mamma! Vad ska du göra då? Låt! Så jag pulte, jag står bara och skär på. Han tog bild på mig och han lämnade på social media. Han var inte då. Jag var inte så. Gå härifrån, gå hem och lägg dig. Varför inte? Jävla rasist! Nej. Han gjorde det på mig! Han gjorde det på mig! Han gjorde det på mig! Jag kan göra det! Han gjorde det på mig också! Varför ni ser inte när han gör på mig? Du var med om en väldigt obehaglig händelse i helgen när du bevakade en Palestina-demonstration. Kan du berätta? Det stämmer. Det började ganska lugnt och stillsamt. Förutom att det är sedvanligt att det är väldigt mycket tjafs. Det var inte ett slag som jag trodde först. Det var en hoppspark mot huvud. Sånt
träffade mig då som gjorde att jag fick besöka akuten helt enkelt efterhand. Vad fick du för skador? Det var en rejäl hoppspark mot näsan helt enkelt. Men den här killen kan jag säga, han är faktiskt identifierad. Så att hoppas han blir glad nu över sitt på misshandel av mig. Att han är positivt identifierad av två personer som är 100% säkra. Jag har tre bilder på honom. Och polisanmälan läggas till polisrapporten och han kommer bli inplockad ganska snart kan jag tänka mig. Fanns det ingen polis på plats då som kunde hjälpa dig och som kunde skingra demonstranterna? Jag måste säga det att jag är faktiskt väldigt kritisk mot polisen i Göteborg. Det finns då även de som är väldigt bra och duktiga. Mm. Men överlag så är det faktiskt ganska dåligt av polisen i Göteborg hur de har hanterat de här demonstrationerna. De tillåter dem allt för mycket att hålla på. Att de kan härja fritt och bete sig hur de vill och tro att de äger området och marken bara för att de har demonstrationstillstånd. Mm. De vill gärna diktera villkoren, vem som får vara där och inte vara där, om man får filma eller inte filma. Och även om man får stå någonstans på en allmän plats. Det har gått så pass långt. Ja, det där känner vi till, Anneli. Det känner vi till. Det där är akkurat sånt som var bland annat utanför utrikesdepartementet. Mm. Där de dikterat och politiet bara tog ordet. Ja. Det har vi inte fått något skickligt svar på innan till trots att vi ordnade en demo utanför politihuset. Och kan trösta den fyren där som var väldigt glad för att han var identifierad. Han kommer inte att bli straffad i det hela tatt. Det har aldrig hänt att såna som går lös på fria journalister i västen, de blir aldrig straffade. Det blir henlagt. Det blir helt henlagt. Ja. Så du må... även om det skulle finnas videobevis, vittnen, så blir det handlagt. Absolut, för då, det är sånt som jag sa till dig när Sofia Rana angrep dig och knust telefon i asfalten, din telefon. Och så med politiet stod och så på och sa aldrig i världen att du kunde ha fått gjort det till huvud utan att du blivit tagit med en gång. Det såg vi i Arendal efter forskjell. Men han sa, ja men du filmer ju, du provocerar ju. Och det gjorde han då. Han filmade. Och därmed så legitimerar politiet igen då. Att hvis någon av de gängen där, det är två beskyttade grupper, det är kommunister och det är muslimer. De får tur fram akkurat som de vill. Och på grund av att de får tur fram akkurat som de vill så tror de åpenbart när de ser uppförseln här att det är sånt de tror det ska vara. Ja, precis. Nej, det är uppenbart att polisen samarbetar. Det har vi sett från Storbritannien också, London. Hur de hanterar gamlingar, kvinnor, barn som är och demonstrerar mot det här att det kommer så mycket flyktingar. Hur hårdhänta de är, vad de säger. Så finns det videobevis på hur polisen står vid en moské och säger till muslimerna att förresten har ni vapen här, var lite schyssta nu, gå och lägg vapnen i moskén så ser vi genom fingrarna på det. Lägg vapnen i moskén. Det är säkert att de har sagt det till oss, ja. Ulovlig vapen i tillägg. Ja. Så det man må ha en viss form för beskyttelse själv, vad nå en det för något. Vi har ju forskjellige ting och så det där är en del av det vi ska se på i England nå, hur blir forskjellige grupper behandlet. Mm. Vi vill vara som fluepapper skulle jag säga motsatt då flua på fluepapper. Hvis vi ser någon som ligner på antifa som för det som är typiskt för dem då när det ska vara en sån fredlig demo och att de börjar stå med maska och så hive ting på politiet så att det ska se ut som det är Tommy Robinson demonstranter som hive på politiet. De blir inte pågrepet. Vi vill filma dem och avslöja en del sånt ting för det vill ske en del ting den 26 oktober bort i England. Jag har redan sett på sociala medier att rödingarna, vänstersidan, antirasisterna, de har redan samlat sig och ska ha motdemonstrationer mitt bland. Där är vi. Ja. Så det blir spännande. 26 oktober klockan 13, senast klockan 13 så börjar den sändningen. Följ oss då på, det blir inte alla medier, det blir på Facebook, YouTube och X. Facebook, YouTube och X. Så, vidare. Här är vi är så glada för att professor och doktorikon Jarle Årstad skrev bidrar med
som gjesteskribent til oss. Han har veldig, veldig mye bra, spesielt når han innenfor covid og slike ting, for han har brukt masse av fritiden sin. Han jo forsker, ikke på det området, men vet hvordan tall og data fungerer, og når han forsker så kan han det der. Han har veldig mye sjokkerende artikler, for å si rett ut. Her en norsk studie, han har en artikkel om myokarditt, eller covid-vaksinasjon, som forkludrer, mens hjertehelsa går ned I kjelleren, som han beskriver det. Og ingressene kan jeg ta fort da. Studien hevde at myokarditt, hjertebetennelse, covid-vaksinasjon hadde bedre 90-dagers prognose enn øvrige tilfeller, det sier den nordiske studien. I midlertid bør det bekymre at nær 5 ganger flere fikk myokarditt Flere fikk myokarditt etter vaksinasjon enn etter covid-infeksjon, og hvor den reelle andelen for vaksinerte kan være høyere. Studien forklarer mer enn den det ble bare revet med etter på nytt, ja. Kanskje du kan ta det? Jeg ser det. Ok. Jeg må gjøre en sånn også. Studien hevde at myokarditt, hjertebetennelse, eller, skal vi si, eller da? Efter. Jeg gjør sånn igjen. Jeg må være tydelig, så ikke det er tydelig der jeg blir med, vet du. Studien hevde at myokarditt, hjertebetennelse, etter covid-vaksinasjon hadde bedre 90-dagers prognose enn øvrige tilfeller. I midlertidig bør det bekymre at nær 5 ganger flere fikk myokarditt etter vaksinasjon enn etter covid-infeksjon, og hvor den reelle andelen for vaksinerte kan være høyere. Studien forkludrer mer enn den forklarer, og hvorfor det så tøst om at hjertehelsen, særlig blant unge, på vete kjelleren. Det en veldig sjokkerende egentlig hvordan det behandlet. Alvorligt. Det veldig alvorligt. Gå inn på alternativmedia.no og finne den artikken og les hele det selv. Han skriver veldig bra, og det ikke til å diskutere alt det der kan bare sendes rett til faktisk.no. Og de har nok vært over den for lenge siden, hvis det har vært fel han holdt med den artikken og overskriften som skjer her. Og en... Agnes, det skribent. Det bra, vi har ikke så mye tid til å skrive, vet du, hvis vi skal springe til England, og vi får jobbe her og der. Jeg skal ikke springe til England, jeg skal flyge dit. Masse ting å gjøre her også. Så vi mest på TV, eller sendinger og videoer, så jeg får skrive, men derfor jeg så glad for gjesteskribenter. Og sånn som vet du har gode gjesteskribenter, eller en god gjesteskribent, ta kontakt på der, Ronny, krøllalfa@alternativmedia.no. Skriv bra. Skriv perfekt grammatikk og staving. Ikke noe tull. Her Alternativ Media. Dag Myhre og han I alle årsdag skriver bra. Jeg har lyst til å ta her artiklen veldig kjapt, for den veldig til ettertanke. Han sier, Dag Myhre, han studieleder for Norgesdemokraterne. Jeg har møtt den flere ganger igjen. Kjempehyggelig, bra fyr. Han var med og holdt opphold utenfor NRK når vi hadde demo her. Tenk om Putin... vi har snakket om han litt. Tenk om Putin velger Norge som det målet som skal skremme NATO mot flere rakettangrep. Putin kommer ikke med tomme trusler. Han truer ikke NATO. Han truer ikke NATO da 14 land som tidligere var en del av Warszawa-pakten ble innlemmet I NATO. Han protesterte, men truer ikke. Det var først da Ukraina og Georgia skulle tas med I NATO at sa at der gikk grensa. Det ville Russland aldri akseptere. Derfor ble det krig. Og et sitat fra amerikanske ambassadør Jack F. Matlock om NATOs utvidelser. Han sier at det the most profound strategic blunder made since the end of the Cold War. Den største strategiske tabben som gjort siden slutten av den kalde krigen. Nå sier Putin at en ny grense nærmer seg. Det han sier at når han sier at grensen han har ikke trua tidligere. Det bare når Vesten har funnet på at den har tomme trusler. Han sier at en ny grense nærmer seg. NATO vil nå montere ballistiske langdistansemissiler I Ukraina. Det medfører instruktører og meget trolig operativt personell fra NATO-land til Ukraina.
umulig å kontrollere om NATO-personell også vil være med på å sikte og avfyre våpnene. Amerikanske satelliter vil anvendes til målstyring og navigasjon. Putin har erklært, akkurat som forrige gang, at dette er uakseptabelt, og at det vil bety at Russland er i krig med NATO. Det har Putin sagt vanlig. Når et slikt våpen treffer for eksempel Moskva med store ødelagelser, hva vil da bli Russlands svar? Det vet vi ikke, men vi kan forsøke å sette oss inn i russisk tankegang. Angrep på USA er utelukket, de er som vanlig på den sikre siden. Men hvilke NATO-land har i størst grad vært med på opprustninga i Ukraina? Hvilke land har sendt penger, våpen og personell? Kongsberg våpenfabrikk, kanskje den mest avanserte i Europa, produserer nærforsvarsraketter som Norge ikke har tilstrekkelig nok av for eget forsvar, men som regjeringen likevel sender til Ukraina. Nord Stream-sabotasjen som Simon Hirsch beskrev som begått av USA med hjelp av Norge, må ses på som et vesentlig angrep på russisk og tysk infrastruktur, og som USA og Norge har tjent milliarder på i økende pris på naturgass, og det må tas med i vurderingen. Det er i den sammenheng ikke viktig om Simon Hirsch har rett eller ikke, men hva Russland og resten av verden utenom NATO tror om det. I tillegg kommer den hatske retorikken mot Russland fra våre myndigheter og all presse, og ikke minst at Stoltenberg er NATOs generalsekretær, og han har så visst ikke holdt sin retorikk tilbake. Tenk om Putin velger Norge som det målet som skal skremme NATO mot flere rakettangrep, fordi han har sagt at det her betyr krig. Mm. Kanskje nettopp våre gass- og oljeinstallasjoner kan ses på som et mulig mål. Et angrep i Nordsjøen mot ett, eller alle disse, vil effektivt stoppe Norges inntekter etter Nord Stream-sabotasjen og ødelegge dyreliv i havet for lang fremtid og trolig forurense våre kyster dramatisk. Er det her så usannsynlig? Vil USA og NATO gå til full krig med Russland og derved risikere atomutryddelse på grunn av norske oljeplattformer? Som utenriksminister Blinken sa etter Nord Stream-sabotasjen, «Look at this as a fantastic opportunity». I et slikt tilfelle vil gassprisen gå til himmels, og igjen, hvem vinner nok en gang? Jeg tror svaret på dette ligger uhyggelig kort inn i fremtiden. Kanskje en måned eller to. Vi har ikke tid til å ruste opp forsvaret eller beskytte plattformene. President Biden, eller rettere sagt den dype staten bak han, er nå så desperat for valget at det ikke er umulig at han vil finne på noe vanvittig. Hillary Clinton spår at det kommer til å skje noe stort i oktober som vil påvirke valget. Resten av artikkelen leser du på alternativmedia.no. Han tenker, vi snakker jo mye om det her, Anne-Li. Mm. Hvis han tenker veldig likt med oss. Ja, det gjør han. Presist vil jeg si. Vi har snakket om det väldigt mycket hemma när vi sitter och äter, om just om att Putin har sagt det så många gånger att om man skjuter över på ryska sidan så med NATO-arsenal och personal så kommer han att hämnas och inte bara skjuta tillbaka, utan han kommer att checka vilket land vapnen kommer ifrån också och hämnas på det landet också. Så alltså de vet inte vad de leker med. Nej, och längre i artikeln huskar han så att de, och där har han ett poäng, det är egentligen det akkurat som har sagt hela tiden, att de behandlar det mer som en fotbollskamp än politik. Alltså krig, alltså fotbollskamp än krig, var han sa. För det är inte sånt det är. Men det är väldigt många Norge som är villig, i hvert fall på Facebook, fullt villig att offra till offra för att ta Putin. Ja, men de har ingen aning om vad krig är. Det är inte så glamoröst och häftigt och ärofullt som man tror. Det är inte det, och då har ingen plats att flykta. Vi har ingen plats att flykta. Det är många som har det. På tal om det.
så såg jag faktiskt om det var VG eller Dagbladet som igår la ut till och med en kort video från Ukraina. Det har hela tiden hetat att det är en konspirationsteori som vi bland annat tar upp om hur man med våld hämtar in män till militären i Ukraina. Nu visade mainstream media upp det. Hur de hämtar de här. Och det, jag tror det var någon nöjesplats. De kom och plockade en ukrainsk kille och kvinnan var helt galen. Och nu visade till och med dem upp det. Ja, ja det är lite rart. Och det snur sån. Jag såg faktiskt det där på X. Det var en av de Ukraina-fans där. Jag husker inte vad han heter en gång. Som skrev att det inte är fel med dig och så för att värnplikt är alla land och det är straffbart och inte men så har han skrivit och sagt det samma visst det bilderna där har varit från Ryssland egentligen frågsmålet. Ja, precis. Där sån går det när du behandlar en krig som en fotbollskamp. Då måste Anneli stick. Hon hade inte tid att vara längre och tar resten alene men det är hyggligt. Samman med en fredags Munkholm. Så følge uten filter da, så var tre barn fra en barnehage i Belgia som ble innlagt på sykehus etter at de angivelig spiste godteri som ble kastet til dem av to kvinner under lunsjpausen. Kvinnerne skal ha vært utkledd som klovna, merkelig motiv. Barna som spiste godteri begynte å kaste opp, klaget over magesmerter og fikk utslett ifølge den franske avisa Sudinfo. En halvtime senere begynte barna å vise bekymringsfulle symptomer, noe som førte til at ambulanser ble sendt til barnehagen. Medisinsk personell undersøkte barna, og tre av dem ble fraktet til sykehus for videre undersøkelse. Ordføreren i byen forsøkte å berolige innbyggerne ved å ikke trekke forhastede konklusjoner. Hva slags konklusjoner det han ikke ønsker han skal trekke, det vet ikke jeg, men det lov å spekulere. Han sier at godteriet sendte analyse. Vi må også vurdere muligheten for matforgiftning eller en sammenheng ved covid som øker igjen. Det skal være covid. Det skal være covid. Afrikansk kvinne som ble som brutalt slo en autistisk jente på 14 år på Melbourne Brygge, dømte bare 6 måneder. Melbourne også i Australia, det vil si et vestlig land, selv om det langt øst. Vestlig land et sånt... Det for at de skal slippe å si hvite landet. Rochelle, the 18-year-old will spend the 6 months in a youth justice training center where it's hoped she'll get help for her anger issues. Rochelle Brown, 7 News. Og hun gjorde det fullstendig uprovosert, helt uprovosert. Og det her er vel også, vil jeg påstå, en gjenstand av vestlig hatpropaganda mot hvite mennesker, der man legger hvite mennesker skylden for absolutt alt som har gått gærlig og går gærlig her i verden. Hva skjer hvis det motsatt for en gang skyld her påstås det? Og så vi har hatt videobevis på dokumenterte fornedringsran, overfall, all verdens elendighet som har pågått mot hvite ungdommer og hvite mennesker av først og fremst muslimske og arabiske gjenger. Det dokumentert, og vi har visst det fram. Her noen som bare påstår noe. Fra tynne lyfta, altså til og med henlagt av politiet. Bergens Tidende, globalistavisen Bergens Tidende, har sluppet til et innlegg av Irene Kuninda Afrile, som sier noe som fullstendig uten, og noen av dem fullstendig lever i offerrollen hele tiden. Der. Overskriften, mens Møhlenpris gikk i tog, lå rasistene hjemme på lading til neste offer. Dette noe som jeg vet en absolutt ingenting om. Det måtte ha vært hjem til de rasistene hun mener. Og her ser du sånn demonisering og dehumanisering. Det å filtre nyheter, utrop og kjent folket og alle sånne helt langt ned på stigen media, som bestemmer og peker på hvem som rasister, nazister, fascister. Og så begynner dehumaniseringen. Bergens Tidende har valgt det bildet her. Han har apekatter med hakekors. En av apekatterne har Hitlerbart i tillegg. Så er han her, er det bare å slå og spark, og det gjør de uten å, altså mens politiet ser på. Og det hun der skriver da, 25-åring Hamse Ali forteller, det ikke noe bevis, det ikke noe video engang der, at han ble brutalt angrepet av 6 hvite menn.
Mange forbøs over fegesene disse seks mennene viste, men det som provoserte enda mer var å se bildet av Hamza Ali etter hendelsen. Den fegheten av gjengen der, det første så har ikke dere skjedd. Det her en løgn. Det en løgn som ikke noe som helst bevis for. Det bare påstander. Vi har massevis på bevis på hundrevis og antagelig tusenvis av sånne hendelser i Norge, Sverige, enda mer, og i Europa, i vestlige land. Konstant Bergen reagerte sterkt på det som virket som rasistisk motivert vold. Og så rasistisk motivert vold som det absolutt alltid konstant hver dag hele tiden er, når arabergjenger og muslimgjenger gjør akkurat det samme beviselig. Han har sikkert slåss om kat eller noe med noen. Det vet jeg ingenting om. Kanskje først ble det startet en innsamlingsaksjon for moralsk støtte og behandling, og den tok en alt av 200 000 kroner for det. Og det her var langt mer enn jeg må håpe på. Har det vært en hvit en, så har den spleisen, eller hva det var her, blitt stoppet. Det DNB som er spleis, de er rasister som hater hvite. Da visste jeg gang på gang at de har stoppet innsamlinger, lovlige innsamlinger. Så om det ikke var nok, står det her siden her da, arrangerte Jerv en demonstrasjon hvor langt flere enn de hadde tenkt seg møtte opp. Møllenpris klarte å samle inn mer enn 2000 mennesker. Sånn skjer det når en svart angivelig blir angrepet av hvite. Mens når det er motsatt, så skal det ikke snakkes opp, for da er det rasistisk å snakke om det, sånn som jeg gjør nå. Det har jeg sagt 10.000 ganger, så folk er leo sikkert, men sånn er det. Og her er beviset nå. Her kom det ene tilfellet jeg snakket om. Hva skjer da? Saken som var henlagt, politiet har henlagt den, ble gjenåpnet på grunn av alt det spektaklet med 2000 menneskene der. Har det vært 2000 nordmenn som har demonstrert i motsatt retning, så politiet kommer å slå dem med køller, skal jeg love. Og hun sier, jeg må si, det imponerende å se hvordan en bydel oppkalt etter Norges mest kjente slavehandel reagerer mot rasisme. Skal dra slavehandler inn som ikke hun har noe som helst med? Ikke vi heller. Har jeg gått fortere enn jeg pleier når jeg går hjem fra bussen sent om kvelden? Jeg ser meg oftere over skulderen. Jeg vet, selv etter en så vellykket markering mot rasisme, kan det være 6 voldelige rasister som går løs i Bergen. Ok. Hva med alle de nordiske barn og ungdommer som har blitt utsatt for dette her i hundrevis av tall, og kanskje tusenvis, for det rapporteres ikke om det. Bare det vi får tak i, og det som er lagt ut på sosiale medier, og som blir fanget på andre, når det arabergjengene driver med skrytevideoer av hva som skjer. Kraftig dokumentert med andre ord. Da er det aldri den type reaksjoner. En som skal gå redd, og se seg over skuldrene de går i gata i norske store byer, så er nordisk ungdom som skal snu seg og være redd hver jævla gang de ser en mørkhuda, altså en araber eller en muslim går bak seg. Det er mer realistisk, men det har vi ikke lov til å si. Her er det mann som er dømt for å bryte abortklinikken sikkerhetszone ved å be i stillhet. Her er en kristen. Han er dømt til å bryte den trygge zonen rundt senteret. Hva kan man kalle trygt i hele tatt med en abortklinikk? Og denne loven her da betyr at du får ikke lov å protestere eller gjøre lignende ting, og stå helt bomstille for deg selv og be innenfor 150 meter fra klinikker eller sykehus som tilbyr aborttjenester. I britisk lov også vil jeg tro at det finnes en lovparagraf fra før som går på trakassering. Om det er trakassering, vold, fysisk, psykisk, så ligger de lovene der allerede. Vi trenger ikke å ordne sånn safe space og andre sånne globalistiske lover som gjør det bare enda trangere og verre. Nå er det offisielt, det er kriminelt å be til Gud i Storbritannia. Relativt håpløst. Altså, vi har kunnet ha et sånt paradis her oppe i Norden hvis vi ikke hadde masse innvandringer. Hadde innvandring som vi hadde på 60-tallet, 50-tallet. Bygd et flott, fint samfunn som har jobbet for oss selv. Vi har vært en organisk enhet, både kulturelt, etnisk og delvis religiøst også. Samt at vi var utrolig dyktige og laget verdens største byggverk for å få opp oljen, jobbe hardt for den, og kunne gi oss en veldig velferd. Jeg er sikker på for lenge siden så er det noen som har funnet ut at den pengene der skal ikke nordmenn ha. Og det oljefondet, det kommer vi aldri til å se noe av i sin helhet. Det blir brukt nok av det oljefondet til å plusse på statsbudsjettet litt nå og da.
Men og i tillegg så det aller meste har vært investert i BlackRock og Vanguard eiendommer. Så de har på en måte kloa i det allerede, de globalistene. Du vet. Jeg har sagt, da kunne jeg spurt tilbake, jeg husker selvfølgelig ikke nøyaktig når jeg har sagt det, men jeg har sagt i flere sendinger, at bare vent på et nytt tidspunkt nå, så begynner jeg med å diskutere om oljefondet egentlig skal gå kanskje til å redde verdens klima. Eller skal vi være superegoister som sitter her og gnir på oljefondet selv? Eller skal vi bli med å redde verden, sånn at Norge, sånn at de kan se opp til våre norske politikere? Agenda Magasin har en artikkel her. Trygve Svensson, som er leder i Tankesmien Agenda, og Aksel Fjeldavli, som er rådgiver i Tankesmien Agenda. Tankesmien og tenketanker, da aner vi med en gang. Her er det globalister som er ute etter å manipulere oss, og ta fra oss pengene ganske enkelt, og gi til BlackRock og Vanguard og State Street og dem der. For det er alle de NGO-organisasjonene. Til syvende og sist så går det ut og inn derfra. Det er en viss elite av finansinteresser som skal eie alt. Og de trenger to sånne kålhoder for å finne ut her. Det er greit å finne ut noe så dumt alene. Gir Norge, og så her det som jeg har sagt før, sånne tenketanker, de stiller i, i de tankesmiene, så blir de presentert spørsmål som leder dem i en retning som jeg ønsker. Og du kan ha gitt på for, når det her er en globalistisk tenketank, en tankesmie. Du kan ha bare gitt hvilken retning de vil. Når spørsmålet stilles om den oljeformuen skal brukes til å redde klimaverden. Gir Norges store oljeformue oss et særlig moralsk ansvar? Hva tror du alle sånne tenketank-revslikere som sitter her, hva tror de svarer da? Ja, selvfølgelig har vi et moralsk ansvar, kan ikke si. Nei, vi har jobbet og slittet for de pengene her selv, så det passer ikke inn i det, med det narrativet de er. Under den spørsmålet så står det, i årene som kommer, vil hetebølger og ekstrem nedbør bli vanligere globalt. Det er ikke sant. Det har ikke blitt vanligere. Det eneste som er mer vanlig, det er at det har blitt nevnt oftere i media. Endringene kan bidra til økt spenning av spredning av sykdommer, til nye kriger og flyktningestrømmer. Og da ligger det i spørsmålet her. Skal vi sitte her og holde i pengene våre som løser alt det der? Og så kommer spørsmålet på nytt for andre gang nå. Gi Norges store oljeformue oss et særlig moralsk ansvar. At vi er mer moralsk ansvarlige enn andre. Og så vi sitter og pirker og suger på sånne ekle som papirsugerør, og oppi yoghurten og sånn god morgen yoghurt og sånn, hvor motbydler trebitene, det er ikke det som redder verden. Samtidig som vi ser at det tømmes i det shithole-countryene, som liksom er de uskyldige da. Vi har et særlig ansvar, men de som ikke har et særlig ansvar, tømmer bare på trailerlass med plastikk og søppel, rett i havet og rett i elva. Utifra det så har vi et særskilt ansvar. Jeg sier at du får all, altså det er kalt et pensjonfondet. Nå har jeg begynt å bruke oljefondet igjen, det ordet. Det er interessant. For før så hette det oljefondet. Og det høres så ekkelt og klisjatt og klimautrivelig ut. Og så ble det byttet om til pensjonsfondet, for det er noe du kan godta på en lettere måte. Men nå skal det brukes i negativ sammenheng, så jeg bytter tilbake til oljefondet igjen. Ikke si at jeg ikke vet hva den gjengen her tenker. Det begynte jo med at det kom en sånn eldre boom på den boomer-generasjonen, de som var født rett etter krigen og fremover. De begynner å døvne, så det argumentet er jo bort snart. Og hvordan kan en radikal ny tilnærming til klima og kapital se ut? Her ser du. Der har du den tenketankspørsmålet igjen. For dere, ja, for hvis det skjer her nå, leder i Tankesmien Agenda Trygve Svensson og rådgiver i Tankesmien Agenda Aksel Fjeldavli, de er ikke smart, skjønner du. I det hele tatt. For de har latt seg lede av sånne spørsmål. For at sånne argument som jeg har, at det her er penger som er satt av til pensjon for at det ble en eldrebølge. Det var det som var argumentet for ikke bruke det der og da og bygge ut velstand i Norge. Da har vi riktig nok brukt massivt med pengene på masseinnvandring, integrering og møkk
som gjør landet verre. Men det var laget for at det her skal bli et trygg fremtid både for pensjonister og for nye nordiske, hvite, fine, flotte norske barn. Og de skjønner ikke at de blir lurt trill rundt selv med spørsmålene der, for spørsmålene her laget av noen andre enn der. Nei, de har ikke suttet og funnet på det der. Det noen sånn Klaus Schwab-folk og sånne lenger opp det. Ikke nødvendigvis han som har laget spørsmålene for dem, og de så lett å lede. Hør spørsmålet her. Hvordan kan en radikalt ny tilnærming til klima og kapital se ut? Det noen spørsmål. Skal vi gjøre det? Skal vi bruke pengene på pensjon sånn som vi lovt? Eller skal vi gjøre noe helt annet? Det det som spørsmålet. Men spørsmålet, hvordan skal vi gjøre det? Det sånn som de har vært til unger. Unger har ikke erfaringer og ikke erfaringsintelligent. Da. Det mye smarte unger, det jeg sier, men de lett å lede. Vet for eksempel, når en unge ikke vil legge seg, så er det noen mødre jeg har hørt som sier, vil du gå og tisse først, eller vil du pusse tingene først? Ja, pusset inn først. Og så får den en følelse at den finner ut å avgjøre det selv. Så, primitive dere, det tankesmiegjengen her. For det her politikeren hører på, det sånne kålhoder som navngitt her, som ikke har en egen vilje i hele tatt. Det en ordentlig revslekere, som bare lukter hva de som har stilt spørsmålene vil at du skal svare på de spørsmålene som laget. Det her forferdelige folk. Hvis du vil ha forsvarsspray, det trenger du i disse multikulturelle tider. Bodyguard forsvarsspray er den absolutt aller besten som finnes. Vi har brukt den flere ganger. Vi har også brukt Klaas Olsson. Den noe dritt. Og andre typer som får billig. Det her koster 239 kroner, og det inkludert moms. Du betaler frakt for kun én. Resten av den blir gratis. Jeg anbefaler å bestille flere. Den her har en rekkevidde på 4 meter, og det faktisk veldig langt i sånn sammenheng. Det blir en kjempesvær rød sky, det svir øynene og forblinder en liten periode, nok til at du kan komme deg vekk. Det merker overgriperen med rødfarge, sånn lett for politiet å identifisere. Og 239, det er ikke dyrt, og så du kan kjøpe noe. Og så den dagen du står der, og trenger den der, la oss si at du tydeligvis at du er ferdig med å bli forsøkt voldtatt, så angrer du for at du ikke sponset noen 10 kroner ekstra for å få noe skikkelig. For hvis du bruker det billige skitten, så bare irriterer du motstander. Men det mange som sier at sånn forsvarsarbeid, det funker ikke. Nei, det for at du ikke bruker bodyguard. Det lovlig. alternativmedia.no, så går du inn på alternativ shop helt øverst der. Da kommer du rett inn på den her. Jeg skal i tillegg legge link i beskrivelsen. Er det faktisk sammenhytt nå, så later EU-folk som de ønsker å sende tilbake flere syrere. Det er vel noe som vi og andre har sagt tidligere, men det har vi ikke fått lov å sagt, for vi er rasister og egentlig bør kansleres og sensureres og forbys å snakke. Men ok, det gjengen her får snakke om det, greit det. Og hvordan kan vi få Syria til å reise hjem? Det et spørsmål som tas opp under dagens EU-toppmøte, det vil si i dag faktisk, ja. Det ble gjort det i Brussel. Stadig flere EU-land er lei av immigranter som kom under migrantkrisen for 10 år siden. Vi var advart da, men da ble det sagt at det var en berikelse som vil gjøre Norge, Sverige, Norden og Europa bedre. For det var stort sett bare ingeniører og doktorer som kom, fikk vi forklart. Gjerningen ser ut til å ha vært dråpen. Jeg tror gjerningen har vært dråpen til at politikerne skal late seg gjøre noe, for nå merker jeg at de kaller ytre høyre, det vil si AFD og lignende parti, stormer frem. Frihetspartiet i Østerrike vant valget. Og for å gå de møte, så setter de i gang dere klovnsceneriet her, for å late som de vil sende dem tilbake. Men la til at det må skje på frivillig basis. Hva pokker, hvordan skal du gjøre det egentlig? Hvordan har du tenkt å gjøre det? Der ser du, de bare later som de vil sende dem tilbake. For det er bare å sende dem tilbake. Det er bare å sette dem på et fly og sende dem tilbake. Mens de skal hjelpe å sende tilbake folk, så flommer det inn folk inn i landet. Må alle stenge grenser, så slipper de å bruke enormt mye energi på å sende folk tilbake. Og for ikke snakke om diskusjoner om å sende dem tilbake. At hittil i år
så har de gitt 73 000 oppholdstillatelser så langt i år i Sverige. Bare så langt, og det vil antagelig bli 100 000 når det kommer til året. SD-regjeringen fortsetter. SD og regjeringen, det Sveriges demokraterne, jeg bare må huske på det, fortsetter å drive innvandring på samme nivå som den tidligere moderate statsministeren Fredrik Reinfeldt innførte i Sverige tidlig på 2000-tallet. Det er skuespill, og det er ren løgn, ren løgn. Det er lån som du får slettet av hvis du oppfyller kravene, og så gir bort noe som ligner på lån til en million stykker for at svarte folk, svarte menn, skal få muligheten til å starte en business som skal gå bra. Da får de en kickstart, altså dem som får fordelene som er privilegiert til å få et fortrinn i forhold til hvite menn. Rasismen er jo mot hvite menn, jo helt klart. De får en fordel med å få et bra lån, som når businessen er i gang, og de forutsetningene er gitt. Da. Altså, de har gjort det betingelsene, de betingelsene er satt og de er utfylt, så får du slettet lånet fullstendig. Og det her gjelder bare svarte menn. Tenk deg for eksempel i et nabolag der det bor svarte og hvite, så er det en gutt som er la oss si 18 år, eller en annen gutt som er 18 år, en er svart og en er hvit. Den ene må jobbe seg opp for å greie å lage og tjene penger og leve godt av businessen sin. Mens den andre er svart, han får pengene her for å gjøre det. Og han vet man jobber inne og har det, for man har betalt desto mer skatt for at staten skal ha muligheter til å gi bort de pengene her til den svarten. Det som er viktig å forstå, at det her ikke er den svarte guttens skyld. Alle sammen har kommet til å ta den som mulighet. Men det her er den rasistiske statens skyld. Det finnes ikke mer rasistisk enn det her. At noen skal få utdelt penger på grunnlag av hudfarge. Og så sier de at hvite mennesker har alle fordeler av USA på grunn av strukturell rasisme. Når det her viser at i realiteten så er det stikk motsatt. Og det er det satanister, altså den globalistiske finanseliten, det er jo satanistiske pedofile, det er jo det hele gjengen. Og det som er satanisme er å snu ting opp ned. De sier en ting så mener de det motsatte. Når de mener at hvite er privilegiert av en fordel, så er stikk motsatt. Hvem er det som har en fordel av den hvite og svarte gutten? Det her er sinnssyk rasisme. Vi skal til London, ja, som sagt, den 26. oktober, senest klokka 13, så skal jeg starte livesending derfra på Tommy Robinson-demonstrasjon, til demonstrasjon mot Keir Starmer-regimet, som er rasistisk og behandler folk forskjellig utifra hvilken etnisitet og bakgrunn de har. Det har vi masse eksempler på. Vi er der for å støtte opp. Vi er der for å øke antallet med 2 stykker. Det sier oss at det forventes kanskje 100 000 mennesker. Det blir en veldig stor opplevelse, og vi skal formidle den opplevelsen til dere. I den forbindelse så har vi laget det her, for at vi må ta det på engelsk mye av det også. Kanskje at vi tar alt på engelsk, og så bare supplere med norsk også. Som en service til våre seere også, men alle nordmenn skal forstå det. Og derfor så har vi prøvd å kanskje få noe, la oss si det går litt omkring på YouTube dere, for at vi har laget et bra opplegg, skal være veldig bra og fint å se på, teknisk. Så har vi laget sånn Buy Me a Coffee-opplegg. Det er en sånn sponsor-nettside som heter for buymeacoffee.com. Og den er ikke promotert enda i hele tatt, før nå. Det er laget for at folk som ikke bare snakker norsk skal ha mulighet til å støtte oss til det vi gjør, sånn at vi kan gjøre ting flere ganger. Kanskje Irland er neste der, det er ganske håpløst også. Da må vi jo inntekte. Så, kanskje har du lyst til å være den første som støtter oss der. buymeacoffee.com/altmedia står der. Der kan du trykke på en knapp om du støtter oss med noen penger som tilsvarer en kopp kaffe, eller du kan ta 2. Trykk på kommando på kaffe, eller du kan trykke på medlemskap for $5 som du støtter hele tiden. Men
Det er liksom, det er ikke noe vi liksom tigg om til nordmenn der, for vi har den vanlige støtten her som vi bruker å ta med hver gang. Vips oss på vips nummer 79 86 34 79 86 34 eller kontonummer 1440 46 42 384 1440 46 42 384. Du kan sende SMS til 2003 med kodeord AM49. Ikke skriv kodeord, nei. Det noen som har gjort det også. Kodeord AM49. Ikke det du skal skrive, bare AM49. Da støtter du alternativ media med 49 kroner om måneden, og du sender AM49 stopp for å avslutte når som helst. Du kan bytte ut AM49 med AM200 eller AM500 hvis du ønsker å støtte med større summa som blir trukket fra ditt mobilabonnement. Du avslutter på samme måte, men du bytter ut 49 med 200. Så da er det Jens og bare at jeg ønsker alle sammen en ordentlig, riktig fin helg. Og før jeg gjør det, det som jeg sitter anlig hver gang så glemmer jeg her, det er når du er SMS-medlem, du blir SMS-medlem da får du varsla før sendinga. Da får du alltid varsla før livesendinga. Det kan være livesendinga i studio, eller at vi plutselig er på noen plass, eller når hvis det noen forandringer borte i England og slike ting, da får du varsel. Så det, ha en riktig fantastisk helg. Så ses vi, i hvert fall fra England, London, Downing Street, 26. oktober, klokken 13. Multikulturen er her, og du behøver forsvarsspray. Bestill markedets beste og lovlige forsvarsspray, Bodyguard Knockout, via vår nettbutikk Alternativ Shop. Link til vår nettbutikk finner du i beskrivelsen av denne sendingen eller videoen.